I dag så har vi litt lopper og litt strikkevotter og lue og litt leker og litt sånn som vi selger. Og så har vi en oppstart av en sånn natursti her, så vi har laget 10 poster som ungene kan gå og svare på spørsmål. Og så er det trekning av en premie når alle har levert arkene sine. Hva du synes om tiltaket? Jeg synes det er så bra. Vi er jo akkurat flyttet tilbake til hjemkommunen, og jeg synes det er helt fantastisk å være en del av det her og se at det er liv i bygda. Så jeg er veldig glad for det. Flyttet tilbake til Storfjord. De fleste flytter jo fra. Hvorfor har dere flyttet tilbake? Nei, jeg har tenkt at det er jo mye gøyere på landet enn det på byen. Nei, vi har vært sørpå, og så er jeg jo herfra. Jeg er jo fra Storfjord, så jeg bodde utenfor kommunen over 20 år. Så fikk jeg 3 barn og mann, og så har jeg alltid lengtet tilbake til fjell og natur og til Storfjord. Og så kom jeg tilbake, og det er veldig fint å være her. Og det er så mye liv i bygda, så det er veldig godt å være tilbake. Kirsten Lockhart, du er ganske mye startet saueboende. Ja. Hvorfor er du her på Bondens Marked? Hva har du å tilby? Jeg har kvitte sauskinn, eller lammeskinn da. Egen produksjon, og så selger jeg noen brukte klær som jeg egentlig står på loppemarkedet med. Så det er det. Hva synes du om tiltaket Bondens Marked? Det synes jeg er helt fantastisk. Det er vel første gangen det arrangeres, og jeg har jo bare sittet her, men jeg ser at det er masse folk her. Det er veldig, veldig bra. Og ikke minst det at å være bonde er jo et ensomt yrke, så man får jo treffe kollegaer her, og det er svært hyggelig. For ja, man vet bare sånn halvveis hva de andre driver på med, men nå får man jo se det. Folk selger kjøtt og grønnsaker og ja, helt fantastisk. Direkte fra produsent? Direkte fra produsent. Kan ikke få det bedre. Hvorfor kan man bruke for å spinne? For å spinne garn. Akkurat. Ja. Det er noen som strikker det sånn som det, eller legger med en ekstra. Som en ekstra tråd i gården. Og det her er det ull fra egen gård oppe i Kittehavet? Ja, det er jo fra lamene våre, det her. Det er kjempemyk. Og det her er fra våre spelstøv. Og det er helt ubehandlet. Det er masse lanolin i det her. Lama har ikke lanolin, så det er veldig, veldig tørr. Hva kan man bruke det her til når det blir garn her da? Nei, det blir kjempefine lester. Sittunderlag, gensere, hue, våtter, ja, alt mulig. Hvordan går salget? Det er noen som har kjøpt. Men hva man skal strikke med? Men det er jo, man må jo kunne spinne på de beste lagene. Det er så vanskelig. Og nå har rock også. Rock. Det er et lite marked for det. Men har du laget det her for garnet selv? Nei, jeg har fått kardi i Kåfjord. Det er veldig kort reist. Vi klippet den selv, og så kjørte Kåfjord, og så hentet det der igjen.